Vi ser i dag at helsevesenet er avhengig av digital fornyelse for å møte fremtidens utfordringer. Her på SINTEF Digital, avdeling helse, så jobber vi for å opprettholde en bærekraftig helsetjeneste hvor alle får tilbud om en god og treffsikker behandling. Og da er vi avhengig av et godt digitalt utbygd helse- og omsorgstjeneste. Våre forskere jobber tett sammen med leger, kirurger og sykepleiere. Så vi har et tett samarbeid med hele helsetjenesten. Dette gjennom å ta i bruk kunstig intelligens til beslutningsstøtte. Gjøre følgeforskning på store reformer eller nye rutiner. Vi stiller oss også spørsmålet, er det mulig å bruke VR i behandlingen av psykiske lidelser? Vi jobber ekstra mye med å realisere avstandsoppfølging, slik at vi flytter eksperten fra sykehuset og ut til pasienten. I helsetjenesteforskning jobber vi med ulike betingelser for å sikre likeverdig tilgang til helse- og velferdstjenester for alle. For eksempel hvordan digitalisering påvirker tjenestetilbudet, om tjenestene er likeverdige eller om noen faller utenfor, og om pasienter og brukere er fornøyd med det tjenestetilbudet de får. Det er kort vei fra våre forskningsresultat til faktiske endringer i helse- og velferdstjenesten. Videre så skal vi jobbe med å utvikle digitale løsninger som gjør at eldre kan bo lengre hjemme. Og når du blir syk, så skal du få en treffsikker behandling og oppfølging. Her på helse jobber vi virkelig med å skape teknologi for et bedre samfunn.